Kan vi henge litt sammen? Oi, oi, oi! Er du på shopping? Jeg er på shopping. Har du? Ja, hva sier du? Vi får først finne møblene våre. Ja, det... Men de står jo sånn midt på, da. Det er litt vanskelig. Hei. Dette var en trang, trang butikk. Jeg er interessert i noen jakker. Da. Jeg er enten ute etter en svart eller en blå. Ja. Den her, da. Nå skal jeg ikke ha den hele. Ja. Det må være inne i butikken. Ja, det må det. Ja, det har jeg en viss forståelse for, altså. Du holder litt avstand. Du, jeg skal gjerne ha noen fotballutstyr. Fotballutstyr? Ja. Det finner du på avdelingen før kassa. Nei, nei. Nei. Unnskyld. Nei! Unnskyld, altså. Unnskyld. Det er helt fint. Takk. Der skjer en sånn til og fra. Ja, det er ikke svåre. Nei, sånn. Jeg skulle gjerne hatt den her. Jeg lover å komme tilbake og betale. Herregud. Du kjører så jævlig dårlig.